Ja, god morgen, venner. Her i Merida har vi hatt regn siden lørdag. Ikke hele veien, da. Det har jo vært perioder med opphold på en sånn 8, 10, 12 timer. Men det har vært utrygt, og det har regnet i løpet av, ja, helt siden lørdag. Ja, strengt tatt siden fredag kveld, og kom noen dråper før det skulle. Det kom før midnatt, så det gjorde vel at fredagen også måtte betraktes som en regndag i regnskapet. Men i dag så er det noe bedre da. Der er oppholdsvær og ja, der er litt skyer. De har snakket om at det skal komme seg opp imot 30 grader, men jeg er alldeles ikke sikker. Man kan jo håpe. Det er fælt med regnvær. Det er ikke derfor en vestlending flytter fra Vestlandet. Ikke for å oppleve mer av det. På den andre side, hvis dette var alt det som var av regn i år, så er det jo litt lite da for regionen. Selv om Extremadura har, som dere ser på kartet bak meg, nok av vatten, for så vidt, i alle embalsene og alle elvene, så det er fremdeles godt med vatten igjen til å dyrke mat neste år også. Men det er jo greit å få fylt på magasinene på en måte. Uff, men det er ikke greit for meg, for jeg hater regnet. Jeg hadde tenkt å snakke litt om muslimer i dag. For siste gang. Uff, men jeg vet ikke om jeg føler for det. Jeg får ta det i morgen, kanskje. For der er noe jeg ikke forstår der. Er det to typer muslimer? Er det noen som ikke har lest Koranen? Ja, det er tydeligvis det. Altså, Abid Raja trodde jo han var bare sånn like mye muslim som jeg er kristen da. Altså, ikke i det hele tatt at han bare kom fra pakistansk opprinnelse og dermed var en sånn, ja, hva du kaller det, sånn når du ikke er kristen, altså sånn historisk, nei, jeg vet ikke hva de kaller det for, altså ingen skal få lov å kalle meg for kristen i det hele tatt, jeg er hedning. Men altså, jeg trodde for eksempel at Abid Raja ikke var en troende muslim, men så står han frem og så i USA for en stund siden og sier, jo, han er muslim, han er ekte muslim, og at det er en sånn en fredelig greie. Det lurer på, har han aldri lest Koranen han da? Det er ting jeg har lyst til å prøve å finne ut og diskutere litt. Altså, Abid Raja verker for meg som et veldig fornuftig og som et godt menneske. Men så gikk han jo ut med denne ekstremiteten sin, som gikk imot Arbeiderpartiet som ville forby sånn heldekkende hodeplagg. Og da synes jeg han var ekstrem. Og så fikk han kritikk av muslimer for at de syntes han var ekstrem. Altså, jeg skjønner ikke det der. Ja, nå er jeg i gang med å diskutere muslimisme likevel. Det var ikke meningen. Det har skjedd så mye løye i det siste. Så jeg kan ikke si at jeg føler meg noe sånn særlig. Ja, det føles rett og slett ikke noe godt, for å si det sånn. Det er så mange ting som har skjedd, så i hvert fall ikke burde ha skjedd. Og nå er vel det temmelig bra for jævlig også, så det er ikke sånne små ting. Det er rett og slett skikkelig alvorlige greier, som jeg nok dessverre ikke kan ta opp her i kaffebloggen. Jeg vet ikke hva jeg kan ta opp i kaffebloggen. Altså, hvis jeg snakker om muslimer, så tror jo alle at jeg er rasist. Det er ganske sprøtt. Altså, jeg er mot kristendom også. Det er det ingen som hevder at jeg er rasist for. Når jeg er mot en annen religion, så blir jeg plutselig stemplet som rasist. Jeg har ingenting imot raser. Altså, som sagt, jeg synes Abid Raja, frem til han sto frem som muslim,
som at han virkelig trodde på dette her. Altså, hva er det du tror på når du er muslim da? Altså, tror du virkelig at Muhammed reiste opp til himmelen, at han rei opp på ryggen av en hvit hest med vinger? Altså, jeg kan ikke tenke meg at en stortingsrepresentant er så idiot at han kan tro på noe sånt. Men det er jo det som er Koranen. Ikke sant? Men det er jo så mye faenskap og tull som står i Bibelen også. De fleste kristne har jo aldri lest Bibelen. De fleste eier vel knappast en Bibel, det vil si. Det er jo mange som eier en Bibel uten å ha lest det igjen. Jeg har en Bibel som er arvet fra en oldemor eller noe sånt. Der står masse med sånne dedikeringer og... Ja, de har jeg lest, men å begynne å lese i Bibelen, altså, jeg vil ikke ha hovet mitt forurenset av den slags, ærlig talt. Altså, det er jo bare heldenskap fullt ut, som Gustav Rege ville ha sagt, som står i Bibelen. Men det gjelder samme, det samme gjelder jo Koranen, da. Det er jo sånn som Humona fra Kenya sier, hun bodde jo i Kenya, hele veien og trodde at hun var muslim. Så kom hun til Sverige som flyktning, går i moskéen, leser Koranen og finner du dette her, det er det jævligste hun har lest, så hun går hen og blir ateist. Så kjemper nå for å få folk til å forlate mohammedanismen. Jeg har sikkert sett den. Ligger her på Kaffeblogg-kanalen også på YouTube den. Jeg gidder ikke ta noe med nå. Ja, dette ble jo mye om ingenting. Kanskje mest om muslimer som jeg ikke ville snakke om. Men altså, jeg forstår ikke det der. Hvordan i all verden kan det være en fredelig form for muhammedanisme? Altså, det må jo være folk som ikke har lest Koranen. Altså, hør på, du kan jo høre på han der, denne galningen som leder Islamnett, den største studentorganisasjonen i Norge. Han oppfordrer jo til steining av homofile, og ja, han er rett og slett, han er så ytterliggående at han burde rett og slett satt i fengsel, altså for å si sånne ting offentlig. Det ligger også på YouTube, så det er bare å søke, det er ganske skremmende. Så hvor, denne fine, fredelige formen for muhammedanisme, hvem er det som representerer den? Hva bok er det de lever etter? Altså, det er i hvert fall ikke Koranen, for Koranen, den, vi vet hva som står i Koranen. Og Kai Sibbern, han utfordrer jo lederen for Islamsk Råd om å reformere Koranen, om å skrive om teksten. Nei, det sa han, det ville de ikke gjøre. For alt som stod i Koranen var helt riktig og måtte følges. Og der står det jo faktisk at jeg skal steines. Altså, jeg har ikke livets rett. Ikke du heller, for du er jo heller ikke muslim siden du ser på dette her. Var det ikke jeg som ikke skulle snakke om muslimer i dag? Jo, det var det. Jeg forstår bare ikke noen slags form for... Altså, det å tro på noe så idiotisk som en Gud, enten det nå er den der kristne Guden. Altså, hva slags jævel er denne Guden? Altså, se litt på hva de står for før dere tror på det. Og så har du den der galne pastoren i Visjon Norge. Altså, hvordan gjør verden Visjon Norge har fått konsesjon til å sende ved hele Norge? Altså, ETV fikk ikke konsesjon til å sende i Stavanger, og så får Visjon Norge lov til å sende ut ved hele Norge. Altså, ETV sendte kultur, og Visjon Norge, de sender bare faenskap. Bare faenskap. Heldenskap fullt ut, som Gustav Rege ville sagt. Jeg mener, Visjon Norge må stoppes. Altså, Visjon Norge ikke er det plukk bedre enn muhammedanerne.
Altså, jo, kanskje litt bedre, for han går ikke akkurat direkte ut og sier at han vil drepe de som ikke tror på han. Mens det gjør jo muslimene, de skal jo drepe alle som ikke tror på islam. Så det er visse forskjell. Men det er vel egentlig den eneste forskjellen. Altså, Visjon Norge må stoppes. Og nå må jeg stoppe. Dere får en riktig, riktig god onsdag, har det vel blitt. Det er ganske vanskelig å holde orden på når det skjer så mye farenskap som det skjer. Nå må vi snart begynne å få noen nyheter her som kan vise hva vi skal forholde oss til. Problemet er vel bare det at dalende tidene, de har jo ikke en eneste åpen artikkel. Det er det de har en åpen artikkel. Skal jeg begynne å abonnere på dalende tidene? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Det er ingen aviser som får meg til å begynne å abonnere på dem på internett. Du kan jo bare drømme om, altså. Det er bare helt idiotisk. Det er nok av andre ting som er gratis. Så kan du jo høre så mye du vil på NRK-trollet. NRK-trollet, de som vinkler alt sånn som Arbeiderpartiet vil ha det. Og der har du en annen ting. Altså, mediemangfoldsinnstillingen, den kom nå. Og den sier at TV 2 bør få statsstøtte. Altså, dette skurrer skikkelig i mine øyre. TV 2 sin kommersielle kanal får statsstøtte, mens RTV får ikke lov å beholde konsesjonen til å sende kultur-TV. Altså, RTV har aldri hatt statsstøtte, aldri hatt støtte fra noen. Alltid betalt regningene selv, og så skal RTV sitte der uten konsesjon, mens TV 2 ikke bare skal få nye konsesjonen, men de skal få statsstøtte. Altså, de burde heller betalt en masse penger for denne konsesjonen. Altså, konsesjonen, den kunne de staten tatt mange millioner kroner for, men i stedet for så skal nå TV 2 få statsstøtte, mens RTV, som sendte kultur, mistet konsesjonen. Det heldenskap fullt ut, som Gustav Rege ville ha sagt. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobilsender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen høyde er det vel egentlig også. Ja, det er så fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det har jeg tenkt meg å kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert at vi får redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøytan. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år, faktisk det.
Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte, omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen, så vi er til 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmene vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved to anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det er om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å
drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, det er jo Flamme og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet og det er VG. Og Rubens Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Nå gjenstår det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, nei det var TV 2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Hva sier du rundt? Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hentet at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost.